alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. Dette her litt sånn høstvideo, føler jeg, fordi nå snakker vi. I dag så skal jeg ha en Q&A. Jeg vet det er sykt lenge siden jeg har hatt det, og det er derfor jeg tenkte å ha det. Obviously, og hjelp. Og humøret mitt er veldig spesielt i dag. Jeg litt sånn smådeppa, litt sånn... Ja, jeg vet ikke, jeg føler meg ikke helt som meg selv i dag, så er det kanskje derfor videoen kommer til å bli litt sånn... Eller humøret mitt kommer til å være litt sånn... Ja vel. Men jeg har tenkt å svare på spørsmål, for det har kommet inn veldig mange spørsmål i det siste, som jeg ikke har svart på en ordentlig måte. Og da føler jeg at jeg har tid til det nå, eller ikke har tid til det, men jeg liksom har mulighet til det nå. Jeg har liksom tatt screenshots av sånne her, som jeg har laget på Instagram. Jeg skal bare svare på dem. Og jeg føler at de spørsmålene jeg har valgt ut nå er litt mer personlig, så det blir på en måte... Det blir ikke lettere å svare på dem, men det setter meg i en litt sånn situasjon, hvor jeg på en måte kan prate litt mer med dere, og liksom forklare litt hva som har skjedd, sånn type ting. Det første spørsmålet er hva jeg tenker om å studere. Det jeg tenker om å studere egentlig er nei. Jeg tenker at jeg ikke har lyst til det, fordi jeg er så ikke en skoleperson. Jeg følte sånn etter videregående da, så var det veldig deilig å bare bli ferdig, selv om jeg egentlig ikke er ferdig, for jeg har ikke vitnemål. Til det som lurer på hvorfor, så strøk jeg på eksamen muntlig. Ja, gikk det an, tydeligvis. Så akkurat det jeg tenkte å studere er et klart nei nå, og jeg tenker at hvis jeg absolutt vil studere noe eller utdanne meg som noe, så er det aldri for sent. Så jeg stresser ikke noe med den delen der, nå fokuserer jeg bare på YouTube. Hvordan går det med kjærlighetslivet? Ok, guys, I'm going to tell you everything. Det finnes ikke noe. Kjærlighetslivet mitt går ikke, det fungerer ikke, fordi det er ikke noe kjærlighetsliv. Så det kjærlighetslivet, som sagt, det finnes ikke. Jeg har ikke noe kjæreste. Jeg vet ikke helt hva jeg føler om det. Så det spørsmålet jeg får hver gang, som er veldig hyggelig å få, det er hvordan jeg har det. Ja, det er litt vanskelig spørsmål, faktisk, i forhold til hva det var før. For før så var det alltid sånn, ja, det går kjempebra, og alt går på skinner og sånn. Men nå så er det sånn... Jeg vet liksom ikke helt, fordi det går veldig opp og ned. Noen dager er veldig bra, andre dager er helt jævlig. Så det er på en måte en sånn rollercoaster hele tiden. Jeg har liksom ikke akkurat sagt det, men det siste året, eller i et år nå, kanskje, så har jeg følt veldig mange følelser jeg aldri har følt før. Har vært litt langt nede noen ganger. Ja, følt litt på å føle seg litt ensom, bli såret flere ganger, være lei meg. Det er sånne type ting jeg har følt på det siste året, og det er sånn, jeg vet ikke helt hva jeg føler. Jeg føler jo at når jeg har sånne følelser, så lever jeg. Så jeg har det jo veldig bra, hvis jeg skal liksom ikke sitte og klage over ting som ikke er noe å klage over, men det har vært et litt vanskelig år enn de andre årene, og det har vært veldig mange oppturer og nedturer, og jeg tror at det er litt sunt å oppleve det, men det er jo ikke noe jeg ønsker. Jeg ønsker jo så klart ikke å... og måtte føle på de følelsene jeg har følt og sånne type ting, men altså det er veldig vanskelig å sette ord på det, fordi jeg vet jo ikke selv hva liksom som foregår oppi her hele tiden. Jeg har det jo bra, det må jeg bare si. Jeg har det jo veldig bra, jeg har jo egentlig ikke noe å klage over, så jeg har det bra. Hvorfor tok du valget å fjerne vippene? Altså det var ikke noe valg egentlig, jeg måtte egentlig gjøre det, fordi jeg har, når man har hatt vipper i 3 år, da er det ganske lurt å ta en pause innimellom, liksom. Og da snakker jeg ikke om å vente 3 år og så ta pause. Du burde ha pauser hvor du ikke har vipper for ikke ødelegge vippene dine naturlige helt. Så jeg har egentlig bare en pause, så jeg skal ta det på igjen, men jeg er litt usikker på om jeg faktisk skal ta det på nå, eller om jeg skal vente, fordi jeg koser meg litt med å se litt ut som en 7. klassing igjen. Og klø meg øya, det er bare så himla skjønt å bare røbba til de vippene, liksom. Så ja, det var ikke noe valg, liksom, men jeg trives jo veldig uten også, så for meg så er det ikke noe selvtillit boost å ha vipper, egentlig. Det er bare mer den lathetsgreia at jeg ikke orker å... Fikse meg hvis jeg har viper. Kan du slutte å vise kroppen din så mye? Vi føler kroppspress. Du kommer sikkert ikke til å vise denne. Jeg føler ikke at jeg er en av de som viser kroppen min så himla mye på sosiale medier og sånt. Men uansett om jeg hadde gjort, hva er problemet med det? Jeg forstår jo det at liksom jeg som influencer og YouTuber og Instagrammer og alt det der har et ansvar å ikke på en måte gjøre ting som har en dårlig påvirkningskraft på unge eller andre eller mennesker generelt. Men det å vise kroppen sin syns ikke jeg er en crime. Jeg synes ikke det er ulovlig, eller noe man liksom, åh gud forby, hun er et dårlig forbilde. Jeg synes det er sunt, og det er, altså det jeg synes er mest attraktivt, er når folk er komfortabel i sin egen kropp, og liksom er liksom tørre å vise seg fram. Om jeg hadde tatt et undertøysbilde eller noe sånt, samme det vel? Alle har vel en kropp, alle har hud. Hva er det jeg har som ingen andre har? Vi har akkurat samme. Forskjellen er hvordan man ser ut, og jeg føler at det ikke skal være noe problem for folk å legge ut et bilde fra stranda om sommeren. Bildet man er fornøyd med, det viser bare
et naturlig og sunt forhold til en kropp. Om du føler kroppspress ved å se på andres kropper, så er det noe som ligger oppi her, og det har jeg ment nå i så mange år, at det der presset du mener andre putter på deg, er egentlig noe du selv henger deg oppi, og noe du selv skaper opp i hodet ditt, fordi hvis du blar på et bilde og tenker, åh, hun var fin, samme det, eller åh, fint bilde, samme det, så vil du ikke oppleve det der presset. Eller altså, det er veldig vanskelig, for jeg kan liksom ikke drive og uttale meg om det der 100%, selv om jeg ikke, jeg har egentlig prøvd å unngå å prate om crosspress, for jeg er så dritt lei at liksom artikler, TV, VG, alt skal, åh, de skal dra opp din kropp, presskrav hele tiden, hadde ikke vært lettere om vi bare slutta å prate om kroppspress, slutta å legge liksom energi inn i det ordet, så kanskje det kunne blitt mindre av det. Jeg føler at sosiale medier og det å prate om kroppspress hele tiden, drar det bare mer opp og hyper det mer opp til å være en greie. Så ja, hvis det er noen som føler på kroppspress for å følge meg, så er det bare å slutte å følge meg. Da liksom, jeg har ikke lyst til å legge meg etter hva folk vil ha fra meg. Jeg vil jo legge ut det jeg selv har lyst til. Hvordan er det å bo alene? Savner du å bo med familie og katter? Jeg savner kattene mine veldig. Ikke familien, for eksempel. Ja da. Det er veldig rart å bo alene, fordi man føler seg plutselig så ensom. Det når jeg liksom er hjemme da, fra skolen jeg bodde hjemme, kunne jeg bare gå ned og bare ha den sosiale tingen liksom, uten at du egentlig prater med noen, bare at mamma og pappaen din er der, og broren min da. Men det er ikke sånn at jeg har hjemlengsel og jeg savner å bo hjemme, for det gjør jeg ikke, for jeg flyttet hit for en grunn. Jeg trives veldig godt med å bo alene, eller bo for meg selv. At jeg flyttet såpass tidlig i forhold til hva andre av mine venner gjør, så har jeg på en måte baklet den voksendelen nå, og kan drite i å tenke på at den må komme senere. Men så klart savner jeg familien min, men jeg drar jo ofte hjem, så det er ikke noe problem, liksom. Hvor hadde du sex første gang? Det var på en sovesofa, så da vet alle det. Trives du som single? Det er også et litt sånn merkelig spørsmål, egentlig, fordi jeg er en veldig kjæresteperson, men jeg har bare fått litt, jeg er ikke i det stadiet i livet hvor jeg kan ha meg kjæreste, tror jeg, fordi jeg føler jeg må fikse opp et par ting. Lære meg å bo alene, lære meg liksom å gjøre ting alene, før jeg drar inn en annen person som jeg må bli avhengig av, heter det kanskje. Jeg synes egentlig jeg trives godt som det er nå. Jeg har liksom alt jeg trenger, og altså det siste jeg da mangler er en kjæreste, og jeg gidder ikke å stresse med det. Jeg tar det som det kommer, om jeg blir forelsket en gang, så blir jeg det, men det er ikke sånn at jeg driver å stresse med det, fordi nei, det kommer jo ikke noe godt ut av stress på seg en kjæreste. Og uansett så, det tar ganske lang tid for meg, før jeg åpne meg til noen på den måten. Lang tid før jeg synes en person er attraktiv, egentlig. Fordi jeg er veldig kresen. Ganske kresen på personen også, sånn. Hvis den ser bra ut, det holder ikke, for den må være bra og sånn. Alt da, egentlig så er det ganske vanskelig å få meg. Jeg tuller. Hva tenker du at vil være den viktigste kvaliteten i en fremtidig kjæreste? Difficult question. Den kan prompe for meg. Lage mat til meg. Nei. Det viktigste kvaliteten er egentlig det å være en person jeg føler meg trygg med, som jeg samtidig da kan ha det bestevennforholdet til, og kjæresteforholdet til, så det ikke blir sånn, enten er vi bestevenner eller så er vi kjærester. Jeg vil ha liksom begge greiene, jeg er veldig sånn guttjente, så jeg trenger liksom en gutt som liksom lar meg være en del av gutt. Nå blir det her. Og igjen, humor. Humor er ekstremt viktig, at man ikke tar seg selv så utydelig, og så liker jeg gutter som på en måte tar litt tak og liksom tar litt initiativ, fordi jeg personlig hater når jeg selv må gjøre det hele tiden, og jeg er ikke så god på det heller. Men ja, gutter som bare tar det de vil, liksom. Bare få meg ned, og litt sånn bad boys. Jeg vet ikke hvorfor jeg har en greie for bad boys, men ja. Hvilket innhold ønsker du å ha på kanalen din fremover? Jeg ønsker egentlig bare å ha meg. Det hørtes sykt selvopptatt ut. Men jeg ønsker liksom bare å ha meg på kanalen, liksom. Jeg vil jo at kanalen skal være meg, så at når man ser på kanalen min, så blir man kjent med meg, uten å liksom bli kjent med meg. Ja, jeg vet ikke. Ufiltrert og gøy, sikkert. Har du noen gang følt deg alene, men med mange venner rundt deg? Ja, det siste året i hvert fall. Jeg kan jo ha noe med at jeg liksom har flyttet for meg selv, men jeg tror det heller bare det at jeg står i veldig mye alene som jeg ikke forteller folk ting da. Som jeg føler på. Jeg vet ikke, jeg har følt på det, jeg føler veldig på den, eller jeg føler ikke veldig på det, men noen ganger så føler jeg på den ensomheten da, men jeg er en person som når ting skjer som er dritt, eller liksom humøret mitt er dritt, eller et eller annet gjør meg vondt, så er det sånn at ja, jeg har det dritt den dagen, men neste dag så orker jeg ikke å tenke på det engang, jeg gidder ikke å ta det opp engang, jeg vil liksom ikke lage noe greie ut av det, jeg vil bare komme meg videre og liksom bare ta neste dag da, og håpe den blir bedre, fordi det verste jeg vet er å fokusere på sånne negative ting. Ja, da hadde ikke en dritt med spørsmål å gjøre. Ok, det her er et spørsmål jeg har unngått å svare på nå i sinnssykt lang tid, og jeg er fortsatt usikker på om jeg kommer til å ta det med i videoen, at jeg svarer på det, fordi jeg vil ikke skape noe usunt
usunn påvirkning på folk. Men spørsmålet er om jeg snuser. Og ja, jeg har snus siden jeg var 14-15, tror jeg det var. Det er ikke sunt, jeg vet. Og jeg har egentlig unngått å bare svare på det på grunn av at jeg vil ikke hype det opp til å bli en greie at folk skal begynne med det. Fordi, altså, jeg hadde vært drittakknemlig om jeg ikke hadde begynt å snuse første gang. Fordi nå er jeg så avhengig at jeg kan ikke slutte. Dritt. Og jeg har jo ikke lyst til å slutte heller. Jeg har faktisk ikke lyst. Jeg ser ikke noen grunn til å gjøre det, men for meg selv. Det er bare det at jeg har ikke hatt lyst til å svare på det, fordi jeg vil ikke at folk skal bli påvirket til å begynne å snuse ved at jeg sier jeg snuser. Men da vet dere det. Min store hemmelighet er ute. Jeg ble veldig inspirert av Eveline til å si det, selv om hun er litt mer voksen enn meg. Så hun har på en måte en grunn til å liksom fortelle hun snusen, men jeg er bare 19. Det er et år siden jeg fikk lov til å begynne med det, sånn ifølge loven, så jeg har gjort noe ulovlig. Ser familien din på deg som en kjent person? Nei, det håper jeg ikke. Jeg tror ikke det. Det hadde vært veldig rart om de skulle kjent meg nå siden jeg var bippis, og så bare plutselig de siste årene bare se på meg som en kjent person. Nei. Dette her er også et spørsmål jeg har fått veldig mye siden i sommer egentlig. Og det er, hvem er han gutten du var med i London? Jeg har egentlig ikke giddet å svare på det, for jeg har ikke sett noen grunn til å svare på det, fordi alle reagerer bare man sitter ved siden av en gutt, så er det masse barn som kommer og bare, hvem er det kjæresten din? Hvem er det? Ah, dere har tekst det. Hvem er det? Kysser dere? Og så er det han. Nei. Men han jeg var med i London er bestevennen min. Han er fortsatt bestevennen min. Hva gjør du på dager hvor ting er tungt og man egentlig ikke vil noen ting? Da prøver jeg egentlig å finne på noe med folk. Jeg vet selv at hvis jeg har en drittdag, så hjelper det å være med venner. For da føler jeg meg ikke alene, ikke sant? For da er du jo med folk du er glad i. Så ja, det er en veldig viktig ting for meg å gjøre i hvert fall. Hvis jeg føler ting er dritt og ikke vil noe, så bare spør en venninne eller en kompis om de vil henge eller finne på noe, og så blir det bedre. Eller så snakker jeg med vennene mine, eller mamma, eller snakker med folk om problemet mitt, fordi det er ikke noe bra å sitte med så mange tanker for seg selv. Hvorfor flytta du ikke til Oslo? Jeg flytta ikke til Oslo på grunn av jeg ikke orker tanken på å bo i den forbanna svære byen der. Jeg blir litt sånn mennesker. Jeg flytta til Tønsberg på en grunn, nei, mange grunner. For det første, det er nærme familie og venner. For det andre, det er sentralt. Det er nok. Jeg, Tønsberg liksom, byen er nok for meg. Jeg trenger ikke en svær dritt. Og jeg kjenner ingen i Oslo, så å si. Jeg kjenner nesten ingen. Jeg orker ikke å begynne med den der vennejakta. Altså, jeg vil være med de venner jeg er glad i fra før. Nei, jeg tror jeg hadde fått ekstremt hjemlengsel og hadde følt meg veldig alene hvis jeg... flyttet til Oslo. Var du veldig opptatt av status og popularitet når du begynte på videregående? Nei, for jeg føler at videregående var mer en skole hvor folk ikke brydde seg så mye i forhold til ungdomsskolen. Ungdomsskolen var litt sånn, du måtte liksom ha status, førte. Men på videregående så var det sånn, ja, folk kommer derfra, og bla bla bla, den skolen. Og ingen på en måte brydde seg om man var kul før, eller populær før, eller taper før. Det var liksom, man ble venner med de man likte. Så det var egentlig alle de spørsmålene jeg tenkt å svare på i denne videoen. Den ble veldig lang, men jeg håper at dere likte det, og at jeg på en måte ble en annen kune, og ikke en sånn tullete gjøkhue-kune som jeg hadde så mange ganger. Jeg føler at det trengs en eller annen seriøs Q&A en eller annen gang, hvor jeg faktisk kan vise at jeg har en sjel, jeg også, selv om jeg bare kødder hele tiden. Jeg håper dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, så gjerne gi den en tommel opp, så snakkes vi i min neste video. Ha det!